Leeds-fan Eirik Schulze, det er jo rett å forstå. Ja, det skal ikke være noe tvil om det i hvert fall. Det skal det ikke. Og nå Sandnes Ulf-fan også. Nå er Sandnes Ulf-fan også. Det er spiller og fan, så veldig fornøyd med å være her. Jeg trives du. Nå har du vært her i, ja, det begynner å bli i halvannen måned. Hvordan har starten vært? Nei, jeg er egentlig veldig fornøyd. Det må jeg si. Det har vært ikke så vanskelig å integreres i en fotballgarderob nå til dags, så det har gått veldig greit. Og vi har trent godt, så begynnelsen har vært positiv, vil jeg si. Jeg husker du sa det når du signerte, så sa du når du tok på deg drakten, så husker du at dette er en drakt jeg tror jeg kan trives i. Er det også noe du sitter igjen med fremdeles? Ja, absolutt. Drakta er veldig fin den. Både fargen og hva skal jeg si, og formen, holdt jeg på å si, er fin. Og klubben er veldig ålreit, og så langt, så jeg står inne for det. Det gjør jeg. Og vil du si den er finere enn Strømmen sin, gamle klubben den? Ja, jeg skal være forsiktig med å tråkke noen på tærene, men ja, kanskje litt tak opp, vil jeg si. I forhold til nettopp Strømmen, hva vil du si for din egen del? Hva har du opplevd som hovedforskjellene på hverdagen i Strømmen kontra hverdagen i Sandnes Ulf? Først og fremst så er det Sandnes en litt større klubb enn Strømmen. Det merker jo både på det med at vi har det er flere folk i administrasjonen og flere som bryr seg, og en større by og dette her. Så også sportslig, selv om det er begge lagene i første divisjon nå, så er det vil jeg si litt høyere nivå. Det er mange spillere i Sandnes med erfaring fra Eliteserien, så jeg følte det var et steg opp for meg, og et passende steg. Så vil du beskrive deg som en veldig hyggelig og lun sørlending, men hvordan ser du ut på banen? Ja, takk for det. Prøver å være hyggelig og høflig med de fleste. Og så blir det jo, som med de fleste, kanskje litt annerledes når man kommer på banen. Da er det andre ting som gjelder enn å være hyggelig og snill, men jeg prøver å oppføre meg der og ha god tone med de fleste, men det skal jo tråkkes til, og det handler om å vinne, så da kan man ikke være snill hele tiden. Hvis du skal beskrive hvem som er din største støttespiller, hvem ville du ha valgt å trukke frem da? Min største støttespiller. Det er vanskelig å trekke frem noen enkelte, egentlig. Jeg har mange gode venner som er veldig engasjerte og følger med. Også har det samme familien, egentlig. Som bryr seg veldig, blant annet min mor, som ikke var veldig interessert i fotball før jeg begynte å spille, men som nå følger veldig godt med og har veldig god peiling, vil jeg si, til å være på den alderen. Og så jeg vil ikke trekke fram noen enkelt, men vi har mange gode støttespillere sammen. Så hvor viktige tror du de blir i et år, med vekk hvor jevnt Obos-ligaen pleier å være? Hvor avgjørende kan de støttespillerne bli når du står på som mest? Forhåpentligvis kan de hjelpe meg. Det kommer både oppture og nedture. Så sammen med lagkameratene så har de støttespillerne helt klart noe å si. Det kommer kamper hvor av erfaring i fjor, noen kamper hvor man spilte dårligere enn andre, og da trenger man gjerne litt oppmuntring. Så det trengs det i en sesong hvor vi forhåpentligvis blir suksessfulle.